diet, for jeg må prøve å hente meg inn. Jeg har levd et for utsvevende liv i sommer og i høst. Oi. Jeg kom tilbake fra Ukraina for 2 uker siden, og så var jeg, satt jeg 2 uker i, eller 10 dager i Italia, og skrev ferdig en bok som jeg holder på med, i en sånn Viterbo, som en sånn middelalderby, så jeg hadde litt sånn, steinhus fra 1300-tallet, hvor jeg satt og pimpet vin og skrev bok, så nå må jeg rense kropp og sjel, så nå skal jeg ikke, så jeg har hvit måned. Så det spruter i sånn ture når du får litt hvit, italiensk hvitvin innenbords? Tidvis. Ja, men det er ikke altså løsner opp, også, for det er jo faglitteratur, det er som skjønnlitteratur, at liksom du av og til bare må ha noe... Nei, men noen av de, et par av bøkene som jeg har skrevet, har vært veldig sånn skarp i tonen. Ja. Det har oppe vært sånn sakprosa da, mens jeg prøver... Sånn, jeg er edru først og fremst når jeg skriver liksom hovedanalysen og sånn, men det er veldig fint å drikke for å dra til litt på den skarpe edgen. For da, det gjør seg, ja. Så man skal bruke alkohol kløktig til det det virker til. Det er sant, men det er en veldig behagelig kombinasjon da. Det er en tidløs kombinasjon, det er jo ikke den første forfatteren som koser seg med glass vin til... forfatterskapet. Nei, men for meg er det særlig de der innspurt-ukene. Ja. Og da går det litt over stokk og stein, altså, ofte, så da må jeg liksom ta en sånn reboot. Har du lekt med AI og sånt når det kommer til skriving? Apropos? Lekt. Ja. Ikke brukt sånn på seriøst vis. Nei, det er litt sånn tabu å si det. Jeg tror det er sånn den første faglitteraturen som bruker, jeg vil si at det er veldig innenfor å bruke ChatGPT for eksempel som sparringspartner, men ikke kanskje som en fasit da, eller som en renskriver. Ja. Det er veldig interessant å diskutere. Nå er det jo sånn når det kommer til nyhetsbildet og aktualitet og krig og Midtøsten og alt vi skal snakke om i dag, så er jo ChatGPT ganske ubrukelig, for det går opp til oktober 2023. Men det er utrolig mye morsomt. Du kan mate inn tekst, for eksempel. Jeg kjeder meg litt en dag, og da sa jeg sånn, jeg vil ha noen feedback på et manus jeg holdt på med, så sa jeg, kan du bare si det, svare det samme bare som Jonas Gahr Støre ville sagt det? Så smart han så, Jonas Gahr Støre. Eller du kan også bli en sparke skarpere betraktninger, kan du gjøre det mer litterært, kan du, og så får du, jeg spurte, kan du gjøre det litt mer som Michelle Welbeck? Og, altså, du får respons på det, og plutselig kommer det opp en idé, da, så det er fiffig. Ja, det er fiffig, men det spørs jo på en måte hvordan man bruker det. Jeg foreløpig trenger ikke den type hjelp, og vil helst ha min egen stemme. Ja. Og så har jeg har skrevet noen rapporter sammen med Teknologirådet de siste par årene om generativ AI, om, ikke sant? Da går du gjennom en del faglitteratur, som gjør at du blir litt sånn skeptisk til å bruke dette her for mye i ditt eget arbeid. Så foreløpig så holder jeg det på det, og så sitter jeg i noen eksamenskommisjoner. Det har jeg gjort i mange år, men jeg merker en sånn kvalitativ endring i år da. Ja. Hvor det blir mer og mer diskusjoner blant sensorene. For vi er 2 sensorer da på masteroppgaver. Ja, har nå kandidaten skrevet dette selv? Og det er klart, det gjør at muntlig eksamen blir viktigere. Fordi jeg har jo nå vært med på å sette ned karakterer ganske betydelig på muntlig eksamen, fordi vi skjønner at dette er jo ikke egenprodusert. Ikke? Det er jo tenkt at den eneste løsningen på dette her AI-tekst-skriveproblem i skoleverket må være mer muntlig. Og jeg tenker det er veldig positivt med muntlig, er jo selve øvelsen på å forberede deg på det voksne livet også, i arbeidssituasjonen, sosiale settinger, å finne partner, altså det muntlige må være på plass, skal du liksom greie å orientere deg i livet da? Jeg er litt bekymret for den utviklingen, fordi at det vitenskapen sier, og det har den jo visst ganske lenge, det er at det å skrive med for hånd, da eksploderer det i hjernen. Så hvis du lærer deg å skrive med penn, for eksempel, eller med blyant som liten, så gjør det noe med hjernen din. Ja. Jeg har hatt barna mine på tysk skole på grunn av det, fordi der begynner de med sånn databehandling i 5. klasse. Oi, så har de fyllepennbevis i 2. klasse. Fordi tyskerne de ser jo på denne hjerneforskningen og ser at jeg skal ikke ha for mye digitale ting i barneskolen. Og det er jo det, i Silicon Valley så sender jo liksom alle sine barn ut på landet med blyant og viskelær frem til de er 12 år, ikke sant? They cannot touch it. Sant? Og det er fordi at Så jeg er litt sånn tilbakeholden med akkurat det, fordi at jeg tenker nok at de første årene vi bruker ny teknologi, så er det mye sånn prøving og feiling, og det kan mange drive med. Jeg driver ikke på med det så mye, tenker jeg, på det feltet jeg holder på med da. Nei. Og så har jeg vært med på en gang, husker jeg, for noen år siden så hadde vi en sånn krigsspill, eller sånn krigsscenarier,
I spørsmålet om en situasjon, en reell situasjon i verden, om et land. Mm. Og så spørsmålet var, kom det til å bli krig? Og det var en ganske sånn skremmende situasjon. Ja. Og så var vi flere ulike team, fagteam, som jobbet oss gjennom dette her. Og så var det et av teamene som hadde en veldig avansert KI-maskin, dette her i noen år siden, men det var liksom tilgjengelig på dette tidspunktet i en litt annen form da. Ja. Og da hadde de matet all informasjonen inn til denne språkmodellen, og språkmodellens svar var «All roads lead to war». Oi! Og alle de menneskelige teamene hadde i hvert fall en 4-5 måter å unngå krig på, og det er fordi vi skriftliggjør ikke den informasjonen som alle analytikerne sitter på. Vi vet jo hvordan mennesker oppfører seg, men det er jo ikke all den informasjonen vi skriftliggjør som er... Sant? Og det gjør at jeg har... Igjen da, innenfor mitt fagfelt, så tenker jeg at det kan brukes på enkelte ting, men ikke på andre. Det blir som alkohol. Sant? KI og alkohol, bruk det til det som på en måte gjør at, at du får maksimere effekten av det. Mm. Men ikke bruke det til ting som kanskje mennesker både bedre til, og, og som gjør at du får trening. Da, sant? Mm. Hvor mye vet vi, hvor langt har kunstig intelligens og kraften til AI kommet inn i alt fra liksom, myndighetenes rekker til det militære, inn i Ukraina, inn i Midtøsten, altså vet vi liksom hvor mye, hvor langt det er kommet, og hvor mye det er i bruk allerede? Nei, altså, det vet vi nok egentlig ikke helt, og det har jo sammenheng med at det